Dag Otto, velkommen. Du kommer fra Tordesfjords, ja. Tordesfrøya. Hva tenker du om det? Nei, jeg synes jo det en kontrast. I Tordesfjords er det jo noen av verdens beste proffer. Her er det litt mer bredde, og jeg brenner veldig for det. Riktig å få folk ut av sofaen og vekk fra PC-en og Mac-en og ut i frisk luft. Så dette er jo et veldig godt tiltak for det som jeg kaller hverdagstrim. Så jeg brenner for det, og synes det veldig moro. Hva tror du blir viktig for dem som går for å vinne i dag? Altså, det er jo nydelig vær. Faktisk nesten en av de få stedene på hele Sør-Norge hvor det er fint vær, så det er heldig med været. Det som er viktig har jo vært rundt løypa, den er jo ganske flad. Men det er en del svinger og sånn, og hvis de skal sette rekord, så må de jo kjøre sammen, lavt tempo. Og så får de jo stå på slutten, og så er den som vinner spurten. Men jeg synes det viktigste er å delta. Tusen takk. Lykke til. Ha hyggelig.